Nyfølgeren som er for tildelt var pingpongsorteren. Nå skal vi se hvordan den virker. Pingpongballen datter ut fra pingpongsiloen, skal egentlig havne i en eske her, så den går fram og tilbake ved hjelp av servoen. Og på enden så vippes den av hjelp av en pneumatisk sylinder, som man ser her. Ballene detter inn til sorteringsområdet, men nå tar de istedenfor dette direkte ned til sorteringsområdet. Før visionsystemet er det en innsnevring for å sørge for at det er en pingpongball som kommer fram til kamera, så tas det bilde av, og ut fra hvilken farge den har, så skjøres den til høyre eller venstre. Her ser man da at gul er godkjent, mens hvit er ikke godkjent. Og det er sånn den sorteres, godkjent, ikke godkjent. Fra sorteringen går den da gjennom et rør ved hjelp av luft, som blåser fra en vifte, og opp inn i en sjakt på toppen som har hull i seg, så dermed går lufta ut, og så er den litt vinklet, så ballene ruller da tilbake igjen inn i pingpongsiloen. Det er sånn denne maskinen virker i hovedsak. Det er selvfølgelig noen ting som fortsatt må fikses, blant annet så må servoen gå rett vei og stoppe under tanken og sånne ting. Så har vi da skapet en som består av en HMI-skjerm, PLS, switcher for EtherCAT og Ethernet, og strømforsyninger. Så har vi skapet to, som består av magnetventilene som styrer alt det pneumatiske, og en hovedluftventil. Så har vi skapet tre, som består av en vision-systeme, IO-blokk og sikkerhets-PLS. Og både IO-blokk og sikkerhets-PLS-en har da tre eksplosjonskort, som er analoge og digitale. Så har vi da skapt fire, som består av frekvensformer, nettfilter og servodrive. Da er ett nettfilter til hver M2. Så har vi sikkerheten, som i hovedsak består av en lysgardin og en nødstoppbryter. Og begge to da kobler via oransje ledninger til sikkerhets-PLS-en. Så har vi andre ting som ikke kobler på sikkerhets-PLS, men ikke over sikkerhet. Så den sensoren her som ser på om kassa er med viperen. Sensoren som er rett over servoen her, som består av en sender og mottaker, som da ser på om kassa går helt til enden av båndet. Så har vi da hovedluftventilen, som sørger for at hvis nødstoppen brytes, brytes også lufta. Så har vi en sikkerhetsbryter og overvåkning av luft i tillegg på anlegget. Sikkerhets-PLS-en som man ser her, programmeres da billedlig, eller mer billedlig enn normalt. Og her kan man da også programmere hva som går inn på hvilken inngang på PLS-en. Her er hvordan EtherCAT-kommunikasjon og Ethernet-kommunikasjon ser ut. Her er hvordan EtherCAT-en er satt opp i Sysmex Studio-programmet. Og all kommunikasjon via Ethernet skjer under patch-tabellet her, og til de rack-PC-ene. Og helt innerst i hjørnet er det der jeg sitter og programmerer da. Her er man da hvordan HMI-skjermen ser ut, som mange knapper. Og her er da hvordan PLS-programmet til frekvensformeren er, tekstdelen øverst. Og da ser man her at hvis man skriver inn et tall mellom 0 og 5000, så setter man da frekvensen på frekvensformeren. Og det gjør man da direkte, og derfor tallet er fra 0 til 5000, for at den frekvensformeren her vil ha et 0 til 5000-tall. Da endres frekvensen. Servoen programmeres da med en absolut boks, så da får servoen til å bevege seg en absolut verdi på for eksempel 700 som her. Transmitteren her sender da ultralydsignaler ned for å se hvor høyt nivået i tankene. Så er da utplasseringen med skala maskene på Stjørdal. Første dagene holdt jeg da på å bygge det man ser her. Neste dagene bygde jeg sammen og avgradet den nederste delen av det her. Så begynte jeg å dreie 12 stykk endestykker til noen rullere. De skulle da ha et innvendig lager. Så skulle de dreies ned fra 153 til 81 ytterst. Og så skulle de ha en 110 graders vinkel ut mellom de to høydene. Og mesteparten av den dreien her gjorde jeg på en halvveis CNC-dreibank. Hvor man for eksempel ser på denne videoen her, at jeg måtte endre fra grovkutt til finkutt. Altså, først så kutter den jo mange grove kutt, hvor den kutter veldig mye. Bare for å bli kvitt mest mulig. Og til slutt så gjør den et fint kutt, sånn at det blir veldig jevn overflate. Og da gjorde jeg mesteparten av tida rett og slett bare å spenne materialet, sette fra grovkutt til finkutt, eller endre program, for det var flere forskjellige program ut fra hva jeg skulle dreie. Og så gjorde maskinen jobben for meg. Det høres jo egentlig ganske kjedelig ut, for man gjør jo ganske lite. Men jeg måtte jo hele tiden nullsette i forhold til arbeidsstykket, for de var ikke alle like store. Og så var det alltid slitt, kanskje gikk ikke stykket helt rundt, så jeg måtte sjekke om det var kast og sånt på det, ved hjelp av måler. Så det var alltid noe nytt å gjøre. Så det ble egentlig aldri kjedelig, selv om jeg holdt på med det her i nesten 4 dager. Så skulle man jo tro at det ble kjedelig, men det ble ikke. Og sånn sett var det også ganske spennende å prøve å programmere en dreibank, selv om det ikke var veldig avansert programmering, så var det likevel programmering. Og her ser man da at den kutter flere kutt. Så her skulle den ha dreie den ned fra 153 til 81,4 mm. Så den holdt på en god stund med de kuttene her. Da ser man her at jeg gjør ingenting, men maskinen beveger seg likevel av seg selv. Så det var ganske kult å holde på med den. Så mot slutten så holdt jeg på å bygge sammen det man ser her, hvor det var ganske mye avgradning og sånn. Så det var ganske mye mekanisk arbeid, men det var egentlig ganske spennende å være hos skalamaskene.